Hjertelig velkommen skal du være til Philadelphia og hovedstaden i Moldova, Chisinau. Her vi med da direkte sending. Vi har jo arbeidet her i 16-17 år, som vi har da fått lov til å være med og sett mange mennesker frelst. Vi har vært med å bygge barnelandsby her nede, kristne grunnskole, kristne høyskole. Vi har fått lov til å bygge handicapsenter her, det eneste private gamlehjemmet her for eldre, og også da et studenthjem. Så vi har stått på. Og i dag så har vi hatt da møte før vi havna her i studio klokka 6 moldovsk tid. Så hadde vi møte i byen Ilovje, hvor da det grunnlagt en menighet på bakgrunn av at vi har vært der og hatt da møter. Så her hadde vi en fullsatt sal, koret sang der, og jeg sto på selvfølgelig og preka Guds ord. Der sitter jeg som Børre Fevang, som med i styret her, og vi har jo da møter da i Kulturpalasset her. Her da pastoren for denne menigheten, som har da fått folk ut ifra disse julepakkene og det som har skjedd her, så har folk da kommet, og så har de blitt frelst, og så har de fulgt Jesus. Så det er herlig at vi kan få lov til å være med og pionere også da flere menigheter, og at det blir da en vekst. Så det er herlig å få lov til å bruke tid og krefter på det her, og forkynne evangeliet enkelt og klart. Der og når vi inviterer til frelse, ja vel, så løfter de fleste av de som der opp hendene og ber da frelsesbønn da sammen med oss. Så det herlig. Yes, Doru, this has been a pioneering church in this town, Ilovai. We are so blessed to see how the kingdom of God is extending. Vi er så glade for at vi ser hvordan Guds rike det utvider seg. They were a group of people meeting in a house. Det var en liten gruppe med folk som da begynte å ha møter i hjemmet. And we organized food packages distribution. Og så organiserte vi en større da familiepakkeutdeling her. And we had a crusade. You, Pastor Jan, preached there. Og vi hadde et korstog der hvor du, Jan, preka. And since that meeting, we have church service in the culture house. Og siden det så har vi begynt å ha da menighetsmøter da i kulturhuset der. It's a revival going on. Ja, så det en vekkelse som har begynt her. These people came through rain. We were kind of shaking faith if they will come. Ja, vi var litt tvil om folk ville komme i dag på grunn av at det øsa ned av regn her, og mange av disse har jo selvfølgelig ikke biler som da i Norge, so, men de kom. Now we got there too many people and we have no place to meet. Ja, og så plutselig så har vi alt for mange folk, og så har vi ingen steder da å treffes. This is the problem that Vision Norge made in Moldova. Så dette de problemene da Vision Norge lager da i Moldova. So now we have to build a church there. Ja, så nå bygger vi da et menighetslokale der. And it's powerful. We are so blessed to see that. Og vi var der og så på dette bygget der, and all these people are working volunteer. Yes, they are volunteers from the church. Ja, og dette jo da dugnadsarbeidet for da menigheten som da har startet her. Next time when you will come to Moldova, we will meet in the church. Ja, så neste gang du kommer til Moldova, vi har møte i byen der, så har vi møte i det pinselokalet der. We always connect the help for the poor with the gospel and salvation. Vi blander alltid det, hjelp til de fattige
og de nødtrengende med da evangeliet. We follow Jesus. Fordi vi følger Jesus. He fed the poor. Han ga mat til de fattige. To disciple them as a part of his discipleship program. Og han da gjorde disipler av dem. So thank you so much for providing the support and the partnering with us. Så takk for det at dere med og støtter dette arbeidet vårt, så vi kan nå längre ut till flera människor. The poor are helped. De fattiga blir hjälpta. The sinners are saved. Och syndare är frälsta. And those hopeless are encouraged and educated. De hopplösa blir uppmuntrade och så blir de också utan. And God receives the glory. I'm so happy. Och Gud han får ära. Yes, Pastor Dorum. We have been working, you know, together for 16, 17 years now, before we start Vision Norge. And I think about it that you started with 10 kids, you know. The school, yes. Yeah, and now you have 368 children in the school. Jeg tenker på det, når vi startet her for 16-17 år siden, så hadde man 10 barn som man begynte skole med, og dette har vokst da til 368 barn, så vi var jo med på avslutning her. So we ended the educational year with 368 ja, så vi, students. Så vi avsluttet jo her da på... På tisdag her så avslutter vi da med 368 barn. But the admission process is going on and new students are recruited for that fall. Ja, og nye da elever kommer inn, da avgangselever har gått, og det som du ser her så fikk de jo gode karakterer. Noen av dem, de skåret 100%. Og så her foreldre her også, som da har gjort en fantastisk innsats, som også da får et diplom her på da avslutningen her. Så det jo utrolig sterkt hvordan denne skolen da har vokst, der presidenten, Romika, som skolens president her, og her det noen da elever da, som da har utmerket seg veldig. Og her har vi avgangsklassen, som skal studere videre på forskjellige universiteter, og som når jeg intervjuet dem, så hadde de klare planer om det, for å være med og forandre da verden. Så det det du med på i den store Visjon Norge-familien. Det vi går for nå, det jo det at vi trenger å gjøre 40 nye rom ferdig, slik at vi kan ta inn da elever fra landsbygda, opp til 160 nye elever. Og vi trenger å gjøre ferdig 40 sånne rom, hvert rom med elektrisitet, møbler, sanitær utstyr og det som trengs på gulv og tak, så koster det ca. 3000 euro per da rom. Det betyr at hvis vi får inn 1,5 million kroner, ja vel, så får vi gjort da dette her ferdig, slik at da disse elevene som kommer langveis fra, som ikke kan leie noe rom i Kirsten for å gå på skolen, at de da får da gratis da bosted og da utdannelse her i da dette studenthjemmet. Så det det som vi holder på med. Yes, Doru. We can increase the number of students with 160. Vi kan øke da studentantallet med 100-160. This will create a new opportunity for more students with very high potential that will come from villages and all over Moldova. Og dette vil jo gi da en ny mulighet for elever
med et stort potensial som da kommer fra store deler av Moldova. Vi åpnet jo og fullførte dette bygget her i 2014, slik at nå bor det jo da 60 studenter der nå. Men når det blir ferdig, her ser vi jo de bor fire på rommet, og har det rent, pent, koselig, varmt og så videre, og er opptatt da av, og av studiene her. Så, this is so great. It is such a powerful opportunity to invest in these people. Ja, så det er så sterkt å investere i disse folka. Så vi skal få litt musikk her nå, og så tar du og ringer inn til oss, og så klarer vi dette her. Vi har flere gjester med oss her i dag, flere klipp her direkte fra Moldova. Og det er herlig, vet du, at vi har fått be med flere hundre til frelse også her i dag. Gud velsigne deg. Yes, Doru, this year we have been working here together for 16 years. We have seen a lot of street children be transformed. På de 16-17 årene som vi har jobbet her, så har vi sett mange gatebarn som da har blitt forvandlet. Og det er jo det, that's what it's all about. Det er jo det det dreier seg om. Yes, we see this and we want our partners to see it. Ja, vi ser det, og vi vil at våre partnere because skal se this det. This move of God is facilitated by the support that we get from Vision Norge family. Ja, for det som skjer her, det skjer på grunn av den støtten som vi får fra Vision Norge familie. So these fruits glorify God. Så disse fruktene, de ærer Gud. But is the product of our partnership. Men dette er et produkt av vårt partnerskap. You invest with us. You have to celebrate with us. Ja, du investerer med oss, og derfor så må du også feire med oss. Well, and it's this still going on. We had the Oleg and Luda yesterday here with three new kids. Vi hadde Oleg og Luda her i går med da tre nye barn som var bare overlatt til seg selv. Så this is an ongoing some story. Some children grow and go by themselves. Ja, noen barn, de vokser opp og klarer seg selv, og så kommer det andre barn. So it's a process of... Ja, og det er klart når du... When you think about that these small kids are just given over by themselves, you know. Oh, yes. And that left, is terrible, yeah. Yeah. Så er jo, se der, de ble bare forlatt av moren og faren, disse barna her, overlatt til bestemor som ikke kunne ta hånd om dem, og så da, fordi de ikke hadde mat eller noen ting, og så kom de i statlig mottak, og så kom de da inn til Bethany. You can read in their eyes wisdom and potential. Ja, du kan lese i øynene deres at det er visdom og det er et potensial. I see them leaders from Moldova, from the world. Og jeg ser dem forvandlet, og jeg ser dem som fremtiden ledere i Moldova. Det er vår holdning til dem. Så la oss gå tilbake i tid, så du skjønner at vi holder på å bære frukt, som det står her bak på skjermen. Jesus sa, dere skal gå ut og bære frukt, og frukt som varer, for at Faderen skal gi dere alt det dere ber om i mitt navn. Så Vision Norge og vårt arbeid her i Moldova, det er ikke en døgnflue. Nei, vi har holdt på her i 16-17 år lenger enn vi har holdt på med Vision Norge. Og vi er still going strong. Jeg mener, jeg selv har vært nå i misjonstjeneste siden 1977, og vi fortsetter. Så det er ikke noe vi gjør for det, det er gøy, men dette er et kall. Dette har noe med person å gjøre, overgivelse å gjøre. Og takket være den store Vision Norge-familien, så er dette gjort mulig. Så da tar vi tilbakeblikk, folkens, på hva vi holder på med her. I mange dager...
Så her ser du da hvordan people live here, Boris. Bor folk this her? Woman, she live here. Bor det kvinnen with her, these things? Dette tingene henne? Stakkars dame. Hun har solgt alt det hun eide på grunn av fylla, og det det som igjen. Ja. Og her bor hun da med tre. She have three children. Ja. Huh? Minste mann har Alexei da. Ja. One, a little one and two. Ja, yeah. Okay. Well. That's okay. Okay. So yeah. We will see here. Så da skal vi se inn I rommet ved siden av her. Hvor da denne kvinnen bor. Ja. Yeah. Hun bor da alene her med tre barn uten vann. Uten strøm, uten varme. Og der står lille Alexi, den lille gutten der, totalt hjelpesløs. Så her ser du hvordan disse folkene her bor. Amen. Og det er ganske slitsomt her, altså. Ja. Så denne... Men det herlig at Boris tar hånd om ham, vet du, og vi får hjelpe dama her. Amen. Så skal Jesus er glad i henne. Jesus er glad i deg. Totalt uverdig. Jesus loves you. Ja. Mm. You know that. And he will take care of you. Men hun har jo ikke noe særlig håp. Yeah. No. And, kan du se. And the things. Yeah. Yeah. Ja. Det en håpløs situasjon. Selvfølgelig mannen hennes alkoholisert og det er hun også stakkars unger som bor oppi et sånt opplegg. Her finnes det ikke noe varme. Det totalt kaldt. Det finnes ikke noe strøm her. Det bare, og så det selvfølgelig en stank av myggelukt. Så det ganske å... Det ganske håpløst. Det tragedie. Ja, da ser du liksom madrassen og så. Yes, Doru, we find these three kids. Vi fant disse tre barna for 15 years ago. Ja, so, vi fant dem for 15 år siden. So, such a cold day and such a terrible context. Det var en sånn kald dag og en så forferdelig situasjon. And this woman also, she locked these kids in. Yeah. And went away for days. Denne kvinnen, Luda, hun bare stengte barna inne og dro av gårde på flere dager. And so, then... they was moved into Bethany Christian Center and have got their education there and been transformed. Men så tok vi dem til Betania, til barnelandsbyen der. De fikk et nytt liv, og de har fått da utdannelse og gode borgere I dag. They were my next door neighbors ja, for many years now. Ja, de har bodd... I nabohuset til der jeg bor. The oldest boy and the girl den grew up, they went by themselves. Ja, og de klarer seg godt nå. Så la oss få fortsettelsen av den historien der. Dere tok han inn. Se, der jeg der inne, og dette Alexi. Yes. There is a little boy that didn't want to show his face. Det lille gutten som ikke ønsket å vise ansiktet sitt. Ja, det bare utrolig sterkt altså. Som bor da i Bethany nå. Nå bor han I Bethania barnehjem, hos en familie. Så det bare herlig hvordan da Gud griper inn og gjør et mirakel. You tell about the other child that was found in an elderly home. Det andre barnet der, kan du fortelle om det som ble funnet I et gammel hjem? Can you tell about that live in that house? They was visit some people in a hospital, and this little boy, the other boy there, that was found, was lost. De besøkte noen på et sykehus, og de fant den andre gutten der. He was abandoned at the hospital. Han var avgitt eller levert fra seg på et sykehus. Mm-hmm.
Some people that visit our church told us that there is a boy that has no parents at all, living in a hospital. Det var noen som kom I menigheten vår og fortalte at det en gutt som ikke har noen foreldre I det hele tatt og som bor på et sykehus. We took in this family the boy. Vi tok denne gutten inn I denne familien. Mm-hmm. And within this family there are more former homeless children too. Og I denne familien det også flere andre hjemløse barn. They have three their own born children. De har tre barn som de selv har født. And they adopted nine. Og de har adoptert ni stykker. And one day a girl went to visit her grandparents. En gang så kom gikk en jente på besøk til Øste. Det var under den kalde vinteren 2001-2002 at pastor Jan Hanvold besøkte byen Cantimir I Moldova. Da han kom for å be for å hjelpe de fattige familiene, fant han en håpløs, sjokkerende sak. Maria Pogorushi, en alkoholisert enke og hennes tre barn, bor I en ubeskrivelig fattigdom og elendighet. Alexei, den yngste, var tre år gammel. Elena, hans søster, var ni. Og Vasilij, hans bror, var 12 år. Barna hadde blitt forlatt I denne forferdelige tilstanden, uten mat, klær og varme. Alexei så ut som han var både mentalt og fysisk funksjonshemmet. Elena og Vasilij hadde aldri vært registrert I en skole, men tigget på gatene for å gi penger til sin alkoholiserte mor. Forandringen for Alexei begynte så snart pastor Jan Hanvold anbefalte de tre barna til pastor Doru Sirdej. De ble tatt til Philadelphia-kirken sitt barnehjem, Bethany Christian Center. Her det 10 hus med kristne ektepar som fosterforeldre og kan tilby barna et trygt og godt familiemiljø. De tre barna var både viltre og skittne og syke, men de ble ønsket hjertelig velkommen inn I et hus I Bethany Christian Center. De ble så elever på New Elim kristne videregående skole som tilhører Philadelphia Church. Og det gjorde en stor forskjell. Nå Vasilij 24 år gammel, utdannet ved den kristne videregående skolen her, og har nå en jobb og lever et selvstendig liv. Elena 21 år gammel, også utdannet ved den kristne videregående skolen. I november 2013 giftet hun seg med en flott kristen ung mann som også foreldreløs. Alexei, den yngste, fortsatt I Betania Christian Center, fortsatte på New Elim kristne videregående skole. Han gjør det bra. Han, hans søster og bror en av de av hundrevis av våre solskinnshistorier. De fruktene av vår og deres investering og arbeid som partnere. De glade for denne dramatiske endringen som de opplevde. From tears of pain to tears of joy. Yes, that's the way. Yeah, that's so great to see this and know that we can make the change. Det så stort å se dette her og vite det at hvis vi bare gjør det lille vi kan, så gjør Gud noe stort ut av det. So thank you, Doru, that we can be a part of this great work. So tusen takk til Pastor Doru, at vi kan være en del av dette store arbeidet som bærer frukt og frukt som varer. We are privileged to not just to help and serve, but to see the life change process. That's amazing. It's God's. Yeah. Power working in these lives. Det ikke bare at vi får lov til å se at mennesket blir da frelst, men også da blir forvandlet og utvikler seg.
Det har bare med Gud og Guds rike å gjøre. There is nothing more important than change lives from hopelessness to joy and celebration. Og det ingenting som viktigere enn å forandre folks liv fra håpløshet til en verdighet. So thank you for staying with us and moving with us in Moldova. Så takk for det at du har blitt hos oss, og sammen så får vi virke her da I Moldova. On behalf of these souls that get the blessing of God. Ja, på vegne av de sjelene da som får da denne Guds velsignelse. I express the gratitude and appreciation. Så sier vi bare tusen, tusen takk for det at dere med. Any prayer, any penny that you invest with us. Ja, enhver penny eller hvert øre, hver krone som du investerer med oss. Is highly appreciated. Det veldig, veldig dypt verdsatt. And it's multiplied for God's glory. Og det blir multiplisert for da Guds herlighet. Ja, da skal vi se en annen bit her, som da snakker om Moldova og gatebarn generelt. For det bare et stort, stort, stort problem her. Men ingen kan hjelpe alle, men alle kan hjelpe noen. Og det det vi fokuserer på. Da skal vi få et klipp til her. Moldova det fattigste landet I Europa, til tross for fremgang de seneste årene. Minst ett barn under 7 år blir forlatt hver dag I Moldova, ofte fra de bare noen dager gamle. Som et resultat av et tiår med utvandring den tradisjonelle familien I oppløsning. Separasjon og skilsmisse vanlig, og barn ender ofte opp med å bli tatt vare på av slektinger og naboer, som forsvarsløse offre for vold og utnyttelse. En tendens til feminisering av fattigdom forårsaker også bekymring. Kvinner har færre økonomiske muligheter enn menn, og de har måttet forsake barnepass ut fra et ønske om å bedre sine liv og de av deres barn. Men I det som fortsatt et overveldende matriarkisk samfunn, resulterer dette ofte I ødelagte familier og forlatte barn. Tall fra UNICEF viser at 20% av barn I Moldova har en av foreldrene I utlandet, og 10% har sett begge forlate dem. 26% av gatebarna blir atskilt fra sine familier på grunn av at de blir forlatt eller flykter fra vold I hjemmet, eller blir foreldreløse. Disse barna blir tvunget til å leve på gata. De lever I tunneller, søppelkonteinere og kjellere. Om vinteren søker de ly ved varme vannrør. Som et tiltak for å bedre denne katastrofen I 1998, startet Philadelphia-kirken I Chisinau et ernæringsprosjekt for de mest håpløse barna. Det bestod I å gi barna daglige bad, lære dem å lese, ha bibelundervisning og gi dem lunsj. Med støtte fra Visjon Norge-familien har dette tiltaket utviklet seg til å bli et komplett rednings- og utdanningsprogram. De hjemløse barna velkommen inn I Bethany Christian Center, som et barnehjem med familiemodeller. Det 10 hus med troende ektepar som fosterforeldre, som gir kjærlighet og omsorg til de forlatte barna. Alle barn som bor på barnehjem studenter ved New Elim Christian High School, som etablert av Philadelphia-kirken med hjelp fra Visjon Norge. Det den eneste kristne skolen I landet, fullt akkreditert av regjeringen I Moldova. De ansatte her kristne profesjonelle lærere, og fasilitetene av høy kvalitet. Her får de god kristen undervisning innenfor et sunt miljø. De tidligere gatebarna som uteksamineres ved Christian High School fortsetter sine studier ved ulike universiteter. Noen frukter av vårt arbeid og din investering har allerede kommet. Petru Toy
vil snart fullføre studiene ved Universitetet for medisin. Hans drøm å tjene de som lever i vanskelige forhold. Liuda Vataminyuc ble en profesjonell lærer. Hun giftet seg med en hyggelig kristen mann og skapte en god familie. Raisa utdannet ved College for Handel og Økonomi og arbeider i Philadelphias bokhandel. Hun har også giftet seg med en god mann og blir snart mor. Karina studerer juss ved State University. Nabeida fortsetter sine studier på Arts University i Romania. Irina fortsetter sine studier ved universitetet for å bli lærer. Hun giftet seg med Veronikas sønn. De alle født på ny kristne og følger Jesus. Vi takknemlige for den enorme investeringen som Misjon Norges familie gjort for Philadelphia-kirken for å redde disse livene og endre deres skjebne for alltid. Vi ser med tro på fremtiden for et nytt nivå av kristen utdanning med et kristent universitet. Vi kommer til å utruste Moldovas ledere for i morgen. Gud med oss. Sammen gjør vi en stor forskjell. Forandre gatebarn i Moldova til fremtidige ledere. Ja, det en liten reportasje. Med meg her så har jeg engelsklærer Igor, og da leder for Elim-skolen, da Katarina. Heartily welcome to you. Velkommen skal dere være. So today we see universe pedagogic. So what is the newspaper say about Elim-skolen? Well, her står det noe om Elim-skolen i da universitetets pedagogikk. Ziarul Univers Pedagogic este ziarul Ministerului Educației. The Universe Pedagogic is the article or newspaper by the Ministry of Education, published by them. Ja, dette utgitt av da altså Kunnskapsdepartementet og nyheter derfra. La solicitarea lor le-am povestit despre ultimul sunet în școala noastră. And they were very interested about our school and we told them about our school. Oh, de var veldig interesserte i vår skole som vi fortalte dem om. Și pe prima pagină a ziarului a apărut articolul despre instituția de învățământ Elimul Nou. And on this newspaper our article about New Elim School is on the front page. Ja, og her da nyheten og informasjon om Elim skolen da på fremsiden av avisen. Which is very rare. Very rare happens. Ja, og det jo veldig underlig at det skjer. So what are they writing about? Ce scrie acolo despre ce? Articolul este pe două pagini. Și se vorbește despre viziunea din Norvegia, televiziunea din Norvegia. Despre so the article is about also Norge Vision, touches the subject of Norge Vision, of the sponsors. Så det står også om da Vision Norge og at vi da sponsorer her. Despre cum acest vis a devenit realitate. Also about how this vision became reality. Og hvordan denne visionen da ble en realitet. Și despre succesele frumoase pe care le-au obținut acești copii care aveau nevoie de o speranță. And about the results and the accomplishments that the children of New Elim have accomplished this year. Ja, og da også karakterene og de fantastiske resultatene som elevene på Elim-skolen har da i 2016. De asemenea, articolul este menționat despre succesele instituției parcursul unui an de învățământ. And also the article touches the successes we have during this year, academic year. Ja, og avisa snakker også om den suksessen som vi har da i 2016 når det gjelder resultater. De frumoasele colaborări pe care le-am avut cu Ministerul Educației, Direcția de Învățământ, Inspectoratul și alte instituții de învățământ din Republica Moldova. And also the touches the collaborations were the connections we had with the Ministry of Education or different departments which are responsible primarily with the education in the Republic of Moldova. Yeah. Og det omtaler også disse forbindelser som vi har med Kunnskapsdepartementet og de ulike utdanningsforaene her da i Moldova. Pe prima poză din ziar este doamna ministru. If you see the first picture on there is the Minister of Education.
Ja, the lady is standing there. Når du ser på forsiden her, så utdannelsesministeren her I Moldova. Iar pe a doua poză mai jos este sunt elevii noștri din școală care sunt premiați cu medalii. And on the second picture there, you see the students which have the medals of accomplishments. Og så under her så ser du da at de studentene her får utdelt medaljer her. Iar pe cealaltă pagină sunt cei 29 de elevi eminenți care au luat premiul mare în acest an. And on the second page we have the 29 students which have received rewards of great accomplishments in academic areas. Ja, og her har vi da de 29 elevene som da har mottatt da utmerkelser som vi ser her. Og her her faktisk bilder av meg også, faktisk, og Børre Fevang I bildet der, og Doru og Romika, presidenten, ja. So that's great. So, yeah, so Katarina, even the national school are... the national department, the government, they honor you. So some of your teacher are national trainer, right? Unii profesori sunt trainer naționali. Mener kunnskapsdepartementet her, de rekommanderer da Elim-skolen, og de har da 22 nasjonale trenere, så de trener da rektorer og lærere fra den offentlige skolen. Vreau să vă spun că noi suntem fascinați de modul în care lucrează Dumnezeu. Just want to let you know that we are fascinated by the way God works. Ja, bare for å si det sånn, vi fascinert hvordan Gud virker. Și în anul acesta, mai mult ca în orice an, noi am fost chemați de către minister și direcția de învățământ pentru a forma alți profesori din Republică. And this year, even more than the other previous years, we were called by the Ministry of Education to bring more trainers from our school to train others. Ja, og I år så har vi fått enda flere henvendelser fra departementet om at vi kan komme og trene da lærere på andre skoler utifra de resultatene vi har. Aceasta este o ușă deschisă pentru a transmite valorile lui Dumnezeu în orice colț din Republica Moldova. And we see this as an open door to transmit our values, our godly values, to the Republic of Moldova. Ja, og vi ser dette her som en stor åpen dør og en mulighet til å da formidle da våre kristne da holdninger til skoleverket. În luna noiembrie am avut în școală seminarii pentru profesorii din Chișinău. In November we had great seminaries for different teachers from Republic of Moldova. Ja, i november så hadde vi seminar for lærere fra rundt om I hele Moldova. Iar în luna ianuarie am avut peste 100 de directori din municipiul Chișinău care au venit la conferința pentru directori organizată de școala noastră. And in January we had here in this room around 100 directors from different schools in Chișinău. Og I januar så hadde vi 100 da rektorer fra forskjellige skoler her fra byen Chișinău som var her på seminar. În martie am avut peste 300 de cadre didactici din toată Moldova la conferința pedagogilor care împărtășesc valorile creștine. In March we had a pedagogical conference which held almost 300 teachers from Republic of Moldova. Og I mars så hadde vi en pedagogisk undervisning her med faktisk 300 lærere fra den offentlige skolen her. Și tot în martie peste 280 de elevi din toată Republica Moldova au venit la conferința elevilor care s-a realizat în premieră în școala noastră. And also in March we had almost 280 students, the first conference of students also here in this room. Yeah. Different students from Moldova. Yeah, og vi hadde også da 260 studenter fra andre universiteter og sånn her til konferanse. Au fost elevi care au venit și au declarat că sunt atei. We had students which declared that they are atheists, they don't trust God, they vi don't believe in God. Vi hadde studenter her som bare proklamerte at de trodde ikke på Gud, de var erklært ateister. Și au plecat cu semne de întrebare, dar ne-au contactat să ne pună în diferite întrebări pe rețele de socializare. They also were touched by this conference and when they left the conference, they contacted us about different questions they had about
God. Ja, men når de dro herfra, så har de kontaktet oss igjen om forskjellige spørsmål når det gjelder om Gud og den kristne tro. Acești elevi s-au înscris la concursul de admitere pentru treapta de liceu la noi în școală. Some of those students also passed the test to come to our school. Så noen av disse studentene har da også klart test, så, som da har begynt på vår skole. Și din toamnă, din toamnă ne așteptăm la noi la școală. And this fall we're waiting for them to come to our school. Ja, og denne høsten så venter vi at flere av dem skal komme til vår skole. Anterior vorbeați despre profesorii noștri care sunt formatori naționali. Yeah, earlier you were talking about the professors, our professors newly, which are national trainers in Moldova. Ja, du snakket om de professorene som vi har på Elim, skolen som er da, som trener da utdannelse i Moldova. Anul acesta am avut experiența ca patru profesori de-ai noștri să predea cursul de formarea caracterului la trei raioane a profesorilor din Republica Moldova. And this year we had this nice experience. Four of our teachers went throughout Moldova and they taught about the principles or our value that we hold dear to. Og de har vært ute og forkynt i hele Moldova og fortalt om disse bibelske prinsippene som vi bruker i pedagogikken vår her. La întrebarea mea către cei din direcția, sunteți conștienți că ne chemați pe noi și noi nu predăm formarea caracterului fără de moral, valori moral spirituale? Ei ne-au spus da, de aia vă chemăm. And we asked them the direct question. Do you can you imagine when you call us, we come with our values and our principles, godly principles. Ja. So kan just tenke, know that. Kan du tenke det når du ringer oss, så kommer vi til deg med våre guddommelige og bibelske prinsipper. And they said yes, we know that. That's why we call you. Ja, og så sa de ja, vi vet at dere kommer med det. Det er derfor vi har ringt dere og vil ha dere. Well, thank you. Da, este un mod minunat și ne minunăm cum Dumnezeu lucrează. And we are amazed by how God works. Og vi er så overrasket og sjokkert over hvordan Gud har arbeider og gitt oss da favor. Și vedem ca un lucru care anticipează pregătirea pentru dezvoltarea anterioară mai departe a școlii. And we want this to happen still or to continue this good work. Og vi ønsker at dette fortsatt skal da fortsette. Kjempebra. Well, thank you so thank much, you, Katarina, for what you are doing. And Igor, you are doing a great job as an interpreter. Amen. Ja, dette er jo bare fantastisk å høre hvilken åpning som er her i Moldova nå. Og det er bare, dette her er jo som et eventyr. Jeg tenker på, tenk om man i Norge hadde henvendt seg til de kristne skolene fordi de hadde de beste resultatene. Det er jo bare helt, helt fantastisk. Og når du er med og støtter Visjon Norge, så er du med da og støtter et arbeid her som forandrer da nasjonene. Og utifra de studentene som har gått her, så er 28% har en excellent da, en høy da standard, og så 88% har da en veldig god standard. Så og nasjonal og internasjonal reward, altså det er 12 studenter som har fått den utmerkelsen her, og studentene har fått da 100% blitt evaluert, og det er 165 av disse studentene. Det som det dreier seg om nå, det er det at vi ønsker å få flere fattige barn inn i disse studiene på Elim. Vi trenger å gjøre disse 40 rommene ferdig. Hvert rom koster 3000 euro. Det blir cirka rundt 30 000 kroner for å få disse rommene ferdig. Og det du gjør da, det er at du investerer for tid og for evighet. Halleluja. Gud velsigne deg. Da vi tilbake her i Moldova. Tusen takk for det at dere står på. Med meg her i studio nå i dag så har jeg da Pastor Dorius i dag og da sykepleier Natalia. Welcome to
our program, Natalia. Binevenit în studio. And you are a nurse and work in the long hospital. Ești asistentă la spitalul de pulmonologie. And special focus on tuberculosis. Du jobber på lungesykehuset, og du jobber med da tuberkulose. Is that a big problem here in Moldova? Are there two problems here in Moldova? Este tuberculoza o problemă serioasă aici în Moldova? Microfonul mai aproape. Yeah. Este o problemă serioasă. Yeah. It is a severe problem in Moldova. Det er et stort problem i Moldova. Who are affected by tuberculosis? Cine sunt oamenii smittă de tuberculosă? Majoritatea pacienților noștri sunt din starea socială vulnerabilă, mai mult săraci. The large majority of our patients are from low class, poverty people. Majoriteten av våre pacienter, de kommer jo fra lavstatusfolk, altså de fattige. Why is it that way? Hvorfor er det sånn? De ce așa se întâmplă? Deoarece tuberculoza este o boală care este mai mult socială și tuberculosis is a disease that spreads in a social way. Yeah, tuberculosis det blir jo spredd på en social måte fra menneske til menneske. Și o cauză a tuberculozei este malnutriția. And one of the reasons of tuberculosis is the poor food, cheap food. Og en av grunnene til da tuberkulose, det er jo da forferdelige boomstendigheter og da mat som da ikke har næring i seg. Ja. Mm. Okay, so you work on this hospital. Du arbeider på dette sykehuset. De mulți ani lucrez în acest spital. Da, activez în acest spital aproximativ 16 ani. I'm working in this hospital for 16 years now. Oh, jeg har arbeidet her på dette sykehuset da i 16 år. And that's for kid, mostly for kid. Er det for det meste for barn? Her ser vi fra sykehuset her nå. Activez în secția de maturi, dar am frecventat și la copii. I work mainly with the adults, but I work with the children as well. Ja, jeg jobber med eldre, men jeg jobber også da med barna. Så her ser vi da barna på da tuberkulose sykehuset som vi var og besøkte. So it's very important for the when they are treated here. They need also to be helped after. Este adevărat că atunci când se externează de spital după tratament, au nevoie de ajutor. Behandlă her, să trebuie de also da etterbehandling. Da, au foarte mulți nevoie pentru că încă primesc tratament și la domiciliu. That și încă is, nu scap de muncă. That is a very great need. For they are a stort, stort behov. Because when you have treated them, then you in some way throw them out. But the most of them have to receive the treatment home, but some of them don't have home. Even. Ja, altså mange av dem må få behandling da også hjemme, men mange av dem har jo ikke et hjem. Spitalul nu le oferă locuință și grijă după. Nu, acum în spital se tratează doar aproximativ 3 luni, 6 luni, dar tuberculoza este o boală care se tratează mai mult timp. In the hospital the treatment period is 3 months. And never longer than 6 months. Ja, og behandlingstiden det er 3 måneder og aldri mer enn 6 måneder. But the tuberculosis cannot be treated, really treated in such short period. Og tuberkulose kan ikke da bli behandlet på en så kort måte, kort tid som det. Men det er derfor Visjon Norge, da sammen med Karoline Stiftelsen i Larvik, har bygd da og satt opp et ettervernshjem for barn i byen Belt. Og det er fantastisk. Dette hjemmet åpnet vi da i fjor høst, så her har vi noen klipp derifra, en reportasje derifra. Pastor Anatoly her in Belts. We have the tuberculosis home here for the kids.
So how is it going? It's going very good. We have 8 kids here, and most of them, we can see a big change in their lives. Smile, health, you know, and when we see a spiritual influence too, it's a joy for us too. Right. So you really need a car, no, a van to take them to the church and to the school, right? For sure. We need a van that will be easier for them to come to musical class in our church, to services, Sunday school, and everything that we organize for kids and for them. Yeah. Because the background of these kids is that they have had tuberculosis and that they have been to the hospital and now there is an after treatment. Yes, for sure. Some of them, they are from families where the parents had tuberculosis too. Then they went to a hospital, and after the hospital, they had a special treatment in the state they call a hospital. And then they cannot go back because of bad conditions at home. They need healthy food, they need good conditions, and this is why they are here. Hello! Hello! Hi! What's your name? My name is Ivan. What's your name? Ivan. Vasilita. Vasilita. Yeah. And you? Vika. Huh? Vika. Vika. Victoria. Victoria. Nice. And here? What's your name? Mihaela. Mikala Haya. Mihaela. Mikaela. Okay. And here? Lada. Oh, Lada. Nice to see you, Lada. Oh, you're so beautiful. Thank you. Hi. What's your name? My name is Anna. Oh, everybody speak English. And you? What's your name? Ruslan. Ruslan. Good. My name is Ivan. And you? Kristina. Kristina. Okay. Ja, har ikke dette stedet blitt fint? Sist vi var her så filmet vi jo. Vi åpnet jo dette stedet i oktober i fjor. Da var det, ble det åpnet. Og nå er det 9 barn her som bor her som har etterbehandling på grunn av tuberkulosis. Dette her også er jo et resultat av den store visjonen Norge-familien, og dette huset der, det kostet 400 000 kroner, som da vi og Caroline Stiftelsen bidrar med. Det er jo et flott hus som da har 9 barn, og da også foreldre. Og som du hørte pastor Anatoli, her så blir disse barna, de blir jo frelst også. De får etterbehandling, og så blir det frels. For alt det vi holder på med, det har noe med frels å gjøre. Vi hjelper folk, men hovedpoenget det er at mennesker skal møte Jesus og ta imot han og bli frels. Det vi trenger nå til tuberkulosehjemmet der oppe i Belt, det er en minivan, en Mercedes Sprinter, en 9-seter, så de kan kjøres fram og tilbake da til kirken der og til skole også. Så det trenger vi. Bare
cirka 10.000 euro for, altså 100.000 kroner, så får vi en fin, fin minivan til en bil som ser akkurat sånn ut. Det en Mercedes Sprinter som da tar 9 personer og som da det vi trenger. Så kanskje du som sitter der tenker, ok, jeg skal være med og sponsre den bilen. Amen. Gud velsigne. Yes, Natalia. Thank you for the work you are doing. Mulțumim pentru lucrul pe care îl faci. And helping the sick people. Pentru ajutorul oferit bolnavilor. Yeah. And so we know that God also help and heal the sick. Și noi știm că și Dumnezeu îi ajută pe oameni și îi vindecă de bolnavi. So thank you that you was with us tonight. Îți mulțumim că ai fost cu noi în seara aceasta. Talk for an insight som du gjør, Natalia, med som sykepleier der i tuberkulosehjemmet, og takk for det at du var med her da i kveld. Så ta og ring inn nå til Visjon Norge. Det det vi trenger nå. Det at vi trenger at vi får denne bilen på veien, og så trenger vi da også få gjort disse 40 rommene på internatet klar til da de klar da til 1. september, for da begynner skolen igjen her. Ja, da vi tilbake her, vet du. Og det dreier seg om, det jo å forvandle da mennesker, gatebarn til fremtidens ledere. Det jo et herlig prosjekt, fordi at Gud, han bruker det som ingenting han utvelger det som ingenting for å gjøre det som noe da til skamme. Og han fanger den vise i hans kløkt. Halleluja, det så herlig. Og da skal vi ha noen intervjuer med elever og lærere på Elim-skolen. Vi åpnet jo den i september 2010. Da åpnet vi den. I løpet av disse 6 årene så har vi utdannet da et fakultet, slik at vi også da klar da for det kristne universitetet nå. Så da skal vi få dette klippet her, og så ringer du inn. Cel teoretic Elimul nou a avut un impact enorm în viața mea de școlar prin faptul că de data cum am venit aici din clasa 10-a și până în clipa de astăzi, sunt 3 ani, profesorii au cultivat în mine un caracter integru și m-au învățat să am vise mărețe, să privesc lumea din punct de vedere spiritual și să fiu o lumină pentru cei din jur. Mă numesc Nicoleta, sunt elevă în clasa 12, am ajuns în acest liceu din clasa 6, din motiv că în alte școli nu am fost primit din cauza problemelor de sănătate. La început am venit cu un nivel academic foarte slab, din motiv că am studiat mai mulți ani și în străinătate și a fost un alt curriculum. Pentru mine era foarte greu ca să pot să fiu la un nivel cu ceilalți, dar profesorii din acest liceu m-au ajutat ca să pot ajunge acum unde sunt și am putut să ating un nivel academic mai mare decât eu m-aș fi putut aștepta cu să am. Părerea mea că ar fi bine să fie o universitate creștină pentru că ar fi de folos și altor studenți care de asemenea au dizabilități fizice și care ar putea să fie mai bine înțeleși de profesori. O universitate creștină ar ajuta ca să studenții ca să poată trece peste complexul dizabilităților fizice și a putea merge mai departe să studieze la o universitate, indiferent de obstacolele care stau în cale. Before I started to learn in this lyceum, I didn't believe in God. I thought that this was just a myth and is not actual and real in nowadays. But after a whole year I learned here, I realized that it is real and it really changed my life after I started to believe in Him. Alegerea noastră nu a fost una întâmplătoare, când am venit pentru prima dată aici. M-a copleșit atmosfera liniștită, prietenoasă, de credință și fapt care s-a dovedit pe parcurs. Așteptările mele au fost depășite, de fapt, pe parcursul a 2 ani de zile în credință. Am cunoscut aici oameni cu literă mare,
am primit aici, am avut parte de susținere în momentele dificile, atât pentru mine cât și pentru Ted. Am cunoscut aici, am întâlnit cadre didactice de înaltă calificare profesională și spirituală. De asemenea, este pentru mine foarte important faptul că copiilor le se inspiră valorile morale, spirituale. Ei sunt învățați să stabilească niște relații sănătoase în colectiv. Și pentru acest fapt le sunt recunoscătoare tuturor celor care sunt implicați în procesul educațional. Deci Ștefan este un băiețel deosebit care a venit la noi în grădiniță. Este un băiețel care emană foarte multă dragoste în ochișorii lui și o nevoie deosebită de afecțiune. Deci este un copil care a avut nevoile lui speciale, care a cerut într-un fel o metodă specială de a-l apropia, de a-l mângâia, de a-l face să înțeleagă dragostea noastră și regimul de grădiniță. Ne străduim mult să-l formăm pentru viață, ca și om pentru viitor. Mă numesc Angela Cioclea și lucrez învățătoare timp de 8 ani în liceu teoretic Elimul Nou. Mi-aduc aminte cu mare plăcere de elevul care l-am avut, Emil Baculea, pentru că era și este un elev cu nevoi speciale, are un handicap fizic. S-a integrat foarte ușor în colectiv, pentru că zilnic copiii au înțeles că au un handicap, dar ei, fiind copii cu credibilitatea lor, ei cred că el se va fi vindecat și se roagă și postez pentru el și părinții la fel. Acum este elev în clasa a doua și ne salutăm pe coridor, este plin de dragoste, deja nu mai văd frică în ochii lui, deci el se roagă. S-a ridicat foarte mult în plan academic, s-a ridicat foarte mult în plan emoțional, deci este degajat, acordă orice întrebare fără frică, deci orice lucrare prezintă și el în rând cu toți copiii, participând la activități extracurriculare, participând în cadrul clasei, diferite activități. Îmi place de el, îl iubesc și am învățat de la el ca să fiu sincer. Am învățat de la el ca să plâng când am nevoie și am învățat de la el că emoțiile nu trebuie să ascunse, ci trebuie să exteriorizate. Dumnezeu să ne ajute mai departe ca să facem lucru frumos pentru el, nu pentru mine, și pentru acest suflet, pentru a fi salvat. Dumnezeu să ne ajute! Ja, det er jo fantastisk å se disse barna som da får et sånn et fantastisk grunnlag i livet. Takket være da den kristne skolen her og den kristne førskolen her. Med meg her i studio nå så har jeg Otelia og Gabriella. Heartily welcome, girls. Amen. So, which grade are you in, Gabriella? I'm in ninth grade. You have to talk in I'm the ninth micro. Grader. I'm a ninth grader. What's that? A ninth grader. In the ninth class. Oh yeah, hun går I da I niende klasse. Okay. So how long have you attended Elim school? From kindergarten. Ja, jeg har gått på da Elim skolen fra barnehaven. Yes. Yeah. Yes. Good. So you enjoy it? Of course. Liker du det? It's a beautiful school. It's incomparable. Ja, den en herlig skole. Den uten sammenligning for øvrig. Yeah, good. So what are you planning for the future, Gabriella? Hva planlegger du for fremtiden? I'm planning to move to Ireland. To? Ireland. Ireland. Oh ja, jeg planlegger å flytte da til Irland. To study there. For å studere der. To university. På et universitet der. And I'm planning to move there. Så jeg planlegger å flytte dit. So, Otelia, yes, you have, of course, grown up in Bethany. Du har jo vokst opp på Bethania. Pappaen din jo Doru, Pastor Doru, is your father. But you have also attended other school. Du har også gått da på annen skole enn denne kristne skolen. Yes, I have studied in a public school for 9 years. Ja, for jeg har gått på vanlig skole da I 9 år.
Yes, and then I have moved to our lyceum, Elim Ulnov. Ja, og nå har jeg begynt da på Elim-skolen. And I have studied for 2 years. Og jeg har studert der I 2 år. So why did you go to a public school when you had a Christian school here? Så hvorfor gikk du på en vanlig offentlig skole mens vi har en kristen skole her? The main reason was because it was a musical school, so yeah. I was studying music, violin and piano. Ja, det var grunnen til det at jeg gikk der, det var det at det var en musikkskole, og jeg studerte fiolin og piano, piano der. Mm-hmm. And that was the main reason. Ja, det var hovedgrunnen for det. Ja, so what is the difference between the official school and Elim-skolen? Hva forskjellen på den offentlige skolen som du har gått til og nå Elim-skolen? Actually, there is a very big difference. Ja, det faktisk en stor forskjell på det. Yes, because it's a very great day. In our lyceum, we have a very great equipment, like big classrooms and good atmosphere. Ja, vi har nye flotte klasserom, og vi har også en god atmosfære der. And also we have qualified teachers. Og så har vi kvalifiserte lærere. That invest in us and want our progress. Som investerer I oss og ønsker å se framgang I vår liv. And they actually care about us, not only our grades. Ja, og de bryr seg virkelig om oss, hva vi presterer. Good. Yes, and also it's a difference because it's a Christian atmosphere where yeah. I can grow. Ja, og det andre, det jo det at det en kristen atmosfære som jeg da kan vokse I. And also have good friendships with good people of Christ. Ja, og fordi jeg også har da gode venner og vennskap. Amen. Good. So how is it with you, Gabriela? I really like this school. Yeah, and you met Jesus there, or have you been Christian from birth? Møtte du Jesus der, eller har du vært kristen fra fødselen? I was a Christian from birth, but especially in this school, I had a special base about this religion. Yeah. So I'm thankful for growing in this kind of family. Yeah. Ja, jeg mer eller mindre født kristen og har utviklet da troen, og jeg glad for at jeg en del av denne familien. So what do you think about then that they will start a Christian university here now? So hva tenker du om det, at de vil starte kristen universitet her nå? I'm not thinking about this, but I really want to remain with Christ, and I love Jesus. Yeah. and that's what I learned about these 10 years, which passed very fast. Yeah. Det jo, jeg tenker ikke så mye på det, men jeg vil følge Jesus, og jeg har gjort det, og vil gjøre det I fremtiden, og disse 10 årene på skolen, de har jo gått veldig, veldig fort her. Yeah. So what do you think, Otelia, that it will start a Christian university here also? Hva tror du om det, at de skal starte et kristen universitet nå? I think that it's a great idea. Ja, jeg tror at det en stor idé. Because our country needs a good university. Fordi vårt land trenger et godt universitet. Where they can actually learn in a good atmosphere. Hvor de kan lære da I en god atmosfære. And that would be a blessing for us if we have that kind of university. Og at det vil bli en velsignelse for oss om vi har da et sånt universitet. Og det planene, arkitekttegningene på dette universitetet nå, som du ser her på skjermen. Og vi kjøpte jo tomteområdet her I fjor høst. Da la vi ned da grunnsteinen for det, og vi regner med da at dette da at vi begynner å bygge enten da til høsten eller da neste vår. Well, great. Amen. Thank you for coming. Amen. Da skjønner du det at dette arbeidet her, det gjør forskjellen.
Og det er jo det som vi er i. Vi er jo da forvandlingens tjeneste. At mennesket blir forvandlet til gatebarn, til fremtidens ledere, og at folk får da ikke bare en kristen oppdragelse, men en kristen utdannelse. For det med Guds ord og Bibelen, det er innvevd i all undervisning her på Elim-skolen. I matematikk, i engelskkunnskap, i fysikk, i biologi, i alle fag som er, så er da de guddommelige prinsippene involvert. Og det er derfor de får så gode karakterer som de gjør. Også, her finnes ikke noen korrupsjon, sånn som da i mange i den offentlige skolen, som da må bestikke lærerne for da å få gode karakterer. Men som sagt, det dreier seg om, det er jo å gi da de som er uten håp et håp, og ikke minst da utdannelse. For det ikke sånn at man skal bare frelse folk, men også gjør Gud resten. Nei, vi er nødt til å stille opp. Vi er nødt til å være de som er med å forandre verden. Gud har kalt oss til å være lys, og han har kalt oss til å være salt i denne mørke verden. Så nå skal vi da se hvordan en av disse kommer fra Judas mor. Så vi skal få et klipp her. Så har du en Lyuda er 24 år gammel og har vokst opp på Bethany barnehjem. Vi besøkte hennes mor, Angela, og fikk se forholdene hun ble spart for. Lyuda er født i denne leiligheten, og livet hadde vært helt annerledes om hun hadde fortsatt å bo der. Vi har noen pakker. From brothers and sisters in Norway. Christians Norvegia посылали вам. Иисус любит вас. Yeah. He cares for you. Он помогает вас. And we want to give you something. У нас есть for Christmas. Thank you. Yeah. Yes. Thank you, merci. Yeah. Here is something, yeah. So, we know your daughter. Your pretty, pretty daughter. Yes. Yeah, she's a wonderful lady. And I'm watching her. She grow up to be a wonderful lady. Yeah. Angela hadde to venner på besøk, Vika og Yuri. De tok imot Jesus da vi var der. Merry Christmas. Jesus, thank you that you changed their life. You do a miracle in their life. And you want to bless them. Amen. Amen. Good. Amen. Dumnezeu există și El ne iubește. First time in my life I got to know that God exists and he loves us at the church. Și atunci profesor a întrebat dacă cine vrea să primească pe Domnul Iisus în inimă și eu am fost de acord și acolo m-am pocăit prima dată, am primit pe Domnul Iisus în inimă. And at the church, at the feeding program, the teacher was asking if there is anybody that wants to invite Jesus in the heart, and I was ready and I invited Jesus in my heart. Good. And how old was you then? Ce vârstă aveai atunci? Aveam 14 ani atunci. I was 14. Uh-huh. And now you are studying at the university, right? Studiezi la universitate acum? Da, acum studiez la universitate, la facultate de pedagogie. I'm studying at the university, the faculty of pedagogy. Uh-huh. And you want to be a teacher? Da, vreau să devin o profesoară. Yes, I'm committed to become a teacher. Yes, how have Christ helped you in life? Cum înțelegi că te-a ajutat Hristos în viață? Cum, în primul rând, că Domnul Iisus a murit pentru păcatele mele și m-a mântuit.
first of all, Christ died for my sins and he saved me. Acesta este cel mai principal pentru noi oameni, pentru viața noastră. This is the main thing for us, for me. Și Dumnezeu în fiecare zi mă binecuvântează și material și sănătate și în fiecare zi Dumnezeu e cu mine. And God is blessing me every day and supporting me even in the physical life and spiritual life too. Good. Mm-hmm. Amen. Well, we wish you God's blessing. Noi îți dorim binecuvântarea lui Dumnezeu. For the future of your life. Pentru viitorul vieții tale. That you can be a blessing. Pentru ca tu să fii o binecuvântare pentru alții. For many children. Pentru mulți copii ca și învățătoare. As a teacher. Ca și profesoară. Amen. God bless you. Vi har nå vært så heldig å vært inne hos noen som bor her midt i den store hovedstaden, og her er det fattigdom. Ja, der så du Luba, og du ser da, jeg mener, hvilke forhold disse, mange av disse barna vokser opp og er under. Og vi har jo ingen anklag mot foreldre, for de er jo en håpløs situasjon selv, og de gjør så godt de kan, men fattigdom og elendighet gjør at de sorger, slukker sine sorger i alkohol og elendighet. Og da skal vi ha et annet innslag om Luba, som sammen med familien som vi da flyttet til en annen leilighet som bodde under tøffe kår. Se på det. Vi ble med fadderansvarlig på Visjon Norge, Margunn Skjevik, til en familie hun opplevde som trengte øyeblikkelig hjelp. De levde i det vi hjemme vil kalle et uthus. Stedet var kaldt og rått, og slett ingen plass for unger å vokse opp i. Her har vi familien til mamma, Anna. Vi besøkte henne her for noen dager siden. Og da var det kaldt her. Hun er alene med 4 barn. Det største barnet er gift, da. Så hun har egentlig 5 barn. Men mamma er villig til å flytte, faktisk. Og stole på at menigheten hjelper henne videre fremover. Barna er hennes fremtid. Så det skal vi gjøre nå. Vi skal flytte henne til en leilighet som er ledig. Selv det mest elementære vi tar som en selvfølge, manglet her, som vann og toalett. Pastor Doru og et medlem fra menigheten hjalp til å flytte det lille denne familien hadde. Staff. Kjønn staff. They should never come back in this dirty place. They should never be the same. In Jesus' name. Det nye stedet var i en blokkleilighet i Kirchenau. Barna kunne nesten ikke tro det de opplevde, og gledet seg mest over toalettet og badet i leiligheten.
Rennende vann og hygiene er en del av hverdagen, noe vi tar for en selvfølge. Menigheten følger opp denne familien, og et par menighetsmedlemmer bor i et av rommene og passer på at mor og barn har det bra, og at alt går godt. Barna kan nå gjøre skolearbeid i fred og ro. De har rom og plass for lekser og lekeaktiviteter. Familien etablerer et helt nytt fundament i livet, gjennom menigheten og skolen. Og det er takket være hjelpen fra menigheten og fra faddere fra Skandinavia gjennom Visjon Norge. Yes, and we have Luba with us today. Welcome, Luba. Thank you. Ja, det var lille jenta som du så der på filmen, hun sitter her. So when, how old was you when you start in the school here in Bethany? Hvor gammel var du når du begynte på skolen her? I was 11. Ja, jeg var 11 år gammel. So, do you remember good where you come from? Husker du godt hvor du kom fra? Yeah, I remember very well from where I did come here. Ja, jeg husker veldig, veldig godt fra hvor jeg kom fra og når jeg kom hit. So, what have that mean for you and your mother and you, your sister? And hva har det betydd for deg og moren din og dine andre søsken? All that the church has done for me and my family is very means very much for me. Ja, hva menigheten og kirken her har gjort for meg og familien betyr jo så mye for meg. Yes, and I'm thankful to God that he was so good to me and is and now. Og jeg er så takknemlig for at Gud har vært så god imot meg. He blessed me and my family, and now I can. Ja, han har velsignet meg og familien min. Yeah, and now I can live like a normal. Og nå kan jeg leve da som en normal jente. And I can study in a good school. Og jeg kan gå da på en god skole. Have good friends and. Og ha gode venner. And go in a church where God is praised. Og gå til en kirke hvor Gud blir æret og tilbedt. Yes, so do you have any plan for the future, Luba? Yeah, I want to become a doctor. Ja, jeg har fremtidsplaner. Jeg ønsker å bli doktor, lege. And go as a missionary to serve others. Og bli en misjonær og tjene andre. You feel that are a call of God in your heart? Yeah. Føler du at det er Guds kall i ditt hjerte? Yeah, and I want to serve God all my life. Yeah, og ja, jeg kjenner at det er i mitt hjerte, og jeg ønsker å tjene Gud resten av livet. Wow, so that's great. So you think it will be fantastic when we will have a Christian university? And yeah. You can study there. Og du synes det vil bli fantastisk at du får kristen universitet, og du kan studere der? I know it will be great, as for our students and children that now study in this school or in ours. Yeah. Because this is in my dream. I want to see how this church develops develops people, develops this school. And such as other people can't know about God through school and through church and others. Jeg ønsker at folk skal lære Gud å kjenne gjennom menigheten her, og gjennom skolen og gjennom universitetet, at de skal komme da til tro på Gud. Yes. Well, thank you so much that you are with us here tonight, and we wish you and your family a great, great blessing.
Thank you. Ja, vi ønsker deg og familien en rik, rik velsignelse fremover, Luba. Dette jo da, hva skal jeg si, også en kjærlighetshistorie, vet du, som det dreier seg om. En mamma som sitter der med 3-4 barn og bor i de omstendighetene som du så der, uten selvfølgelig noe sosial hjelp. Her i Moldova finnes det ikke noe som heter NAV. Det ikke sånn at de kan gå til myndigheten og spørre om hjelp. Men menigheten Philadelphia her fungerer jo da også som et sosialt kontor. Altså at vi ikke bare prater om det, men vi holder på da, jeg sier vi, for det at vi jo involvert her, vi holder på med de fattige, vi holder på med å gi uteliggere mat og de hjemløse, som det ganske mange her som bor nede i kloakken, som du har sett bor i blokkkjellere og ligger på vannrøra for å holde varmen om vinteren. Og så har vi da selvfølgelig gatebarna som da blitt forlatt av foreldre og overlatt til seg selv, som også da kommer inn på Betania. Det andre vi holder på med, det jo at vi også holder på med da fengselsarbeidet, hvor vi ser da fanger, både kvinnelige og andre fanger, da blir da forvandlet. Her ser du uteliggere, for å si det her, eller hjemløse. Og mange av disse har jo da fått koldbrann selvfølgelig, og i da forferdelige situasjoner. Men gjennom Guds godhet og Guds kjærlighet, gjennom menigheten, så ser vi at mange mennesker blir reddet, og at de da også blir disippelgjort, som Luba her, som sier at, hør her, jeg vil bli lege når jeg ferdig utdannet, og jeg vil tjene Gud, jeg vil bli misjonær. Jeg mener, det forteller noe om empatien også, som da elevene lærer her på Elim-skolen. Da vi tilbake her. Tusen, tusen takk for det at dere med og bidrar der hjemme, den store Visjon Norge-familien. Og selvfølgelig, vi ønsker flere involvert i den store Visjon Norge-familien, som med da og gjør forskjellen. Som jeg sier, vi ønsker bare å være en kanal for Guds kjærlighet, Guds godhet, Guds frelsende storverk, og så videre. Det det vi står for. Med meg her i studio i kveld da videre, så har jeg da pastor da Viktor Koliak fra Sarata Galbina. Heartily welcome, brother Viktor. Thank you very much. Welcome to Moldova. Ja, takk skal du ha. Velkommen skal du være til Moldova. Tomorrow we will have meeting in Sarata Galbina. Yes, I morgen, hallelujah. Så vil vi ha møte i Sarata Galbina, and we will visit the elderly home. And the handicap center, vi vil da besøke oss gamle hjemme som vi har startet der, og da også handicap center. Yes. Yes, we invite a lot of people to come tomorrow to hear the gospel. So we hope we'll have a good time. Vi har invitert mange for å komme og høre evangeliet i morgen, og jeg tror vi skal ha en fin tid. And also people in elderly home, they are all the time, you know, waiting for you to come and visit them. They yeah. Like you very much. Ja. Og alle de på eldre senteret, de venter på at jeg skal komme dit, for de veldig glad i meg, og det setter vi pris på. Yeah, they are praying a lot for you, for the people from Norway, from Scandinavian yeah. countries, you know, for such great gift. You gave it to us, the excellent, yeah. nice elderly home in Moldova. Og disse gamle, de setter jo pris på dette her, så de ber for de troende i Norge, og i Sverige, Skandinavia, og de ber også da hele tiden for meg. Det setter jeg så pris på. Yeah. Yeah, and also the handicapped yeah. young boys and girls, you know, they are saying this is the best house in Moldova for yeah. them, you know. Og de handicappede barna, de sier at dette det beste huset i Moldova. Yeah, some of them saying we never dream what one day we will have such conditions to live. Vi drømte, kunne aldri drømme om at vi en dag skulle få lov til å bo i slike omgivelser. You know, at least half of them, they was used
for gypsies in Russia for begging. They make money on them. Du vet, halvparten av de som der, av disse handicappede, de ble brukt av sigøynerne til å tigge penger da i Moskva. You know, and it was so hard for them to realize, you know, in their life what the good people exist when someone will help them. Ja, og det var vanskelig for dem å tro på at noen ville være snille mot dem og I det hele tatt hjelpe dem. So and now we can see the very good results. We have some of them who are preparing now to be baptized in the water. They accept Christ and they want to serve him. Noen av dem har blitt frelst og tatt imot Jesus, og de vil gå dåpens vei nå. We can see very, very big difference, you know, and changings in their life. Og vi ser stor forandring I da deres liv. Ja, I heard that even the prime minister of Moldova was visiting you at the church and saw the great work you are doing. Jeg hørte nå at statsministeren I Moldova hadde vært og besøkt menigheten din, og også sett det arbeidet som dere gjør. Yeah, this is the miracle what God did for us. Dette det mirakelet som Gud har gjort for oss. You know, I didn't knock the door to open, you know, so the prime minister will come. Nei, jeg har ikke invitert statsministeren og prøvd å få han til å komme. You know, but I can really see what God is doing something here in Philadelphia Church, in our church in Sarata Galbina. Men jeg ser hva Gud gjør her I Philadelphia, kirken her I Kirsnov, og hva han gjør I Sarata Galbina. We can see what the authority people, you know, they start to look on us, to accept us, you know, as a church, as the people who are doing something. Ja, de autoritetene I landet her, de ser resultatene av det vi holder på med, og de skjønner at det vi gjør viktig. Yeah, we had the president of our county visiting us maybe 3 weeks ago. Vi hadde da han som leder da fra fylkesmannen, eller som kalles her fylkespresidenten, som besøkte oss for 3 uker siden. You know, and he called me and said, Victor, I heard a lot of you, what you are doing. Can I come and visit you? Ja, og han ringte meg og spurte, jeg har hørt mye om det du holder på med, kan jeg komme og besøke deg? And when he came, he was shocked. He said, I heard about you, but I never thought what such good as you have here. Ja, jeg har hørt om dere, og jeg har hørt om deg, men når jeg ser dette her, så kunne jeg ikke engang drømme om at det var så fantastisk. And then I asked them, because he asked me, do you want to extend? Do you want to do something else? What is your plans? Ja, og da spurte han meg, vil dere gjøre noe annet der? Vil dere utvide arbeidet? I said, there is a school next to the church and it's closed down, you know, yeah. It's empty. We want to have this school to extend our ministry. Og da sa jeg det at det en spesialskole som har blitt lagt ned nå rett ved kirken vår, og vi skulle gjerne hatt den skolen. And then after a few days he called me and said, Victor, I set up an appointment with prime minister. Can you go with me and we will talk to him about the school? Ja, og så sa han, etter noen dager ringte han meg og sa at jeg har ringt til statsministeren og jeg har lagt opp et møte. Kunne du være med til han? And I came, I had some pictures, the elderly home, handicap center, bakery, church. Så hadde jeg med meg bilder fra gamlehjemmet vårt, fra handicap centeret, fra bakeriet som vi har bygd opp, og skolebygget. And then I took the pictures from the handicap center, how it looks before and after, you know. Og så tok jeg da handicap centeret, hvordan det så ut før og etter. Because before it was kindergarten, which was destroyed. Før vi bygde da handicap-senteret, det var jo en barnehage som var totalt ødelagt, som vi da bygde om. You know, when I show it to him in his office, he said, Victor, this is something, the good news I can hear about Moldova, what somebody is doing something good, because every day I hear just the bad news. Yeah. Everything is destroying, there is no hope, people complain, you know, but you came with the good news. I am so happy to hear this. Ja, og statsministeren sa det eneste jeg hører om landet vårt, det negative ting. Alt ødelagt I Moldova, alle klager,
og det ingen lyspunkter, og så kommer du da med de gode nyhetene og bare viser meg at det nytter hva dere da har fått til og gjort. And when I present him a need, I said, I show him the picture of the school we want to have it. Og så viste jeg han da bildet av den skolen som vi da ønsket å utvide vårt arbeid til. And I ask if it's possible, if you can give it to us so we can use and extend our ministry to help needy people. Så da spurte jeg han om vi kunne få denne skolen, slik at vi kunne da hjelpe flere da nødlidende mennesker. He said, no problem. I put my signature, so you can have the school. He said, ingen problemer, jeg skal signere det, så dere kan få skolen. And then after 1 week, they called me and said, Prime Minister want to visit you and see what you are doing. Og så en uke etterpå, så ringte da statsministeren kontor, og sa at statsministeren vil besøke dere, for han vil se det som dere gjør rett. And last Friday they came, it was a lot of official people from Kishinev, from the government. Og siste fredag så kom de, det var masse offisielle folk fra Kishinev og fra myndighetene, ja. Yeah, it was a lot of security people who came. Det var selvfølgelig masse sikkerhetsvakter og sånn. And when he visited the elderly home, and I told him what it was built through the Vision Norge channel from Norway. Yeah, og jeg sa til han at dette var bygd av Vision Norge fra venner. And also venner. The handicap center was built by your support, from the Norway. Ja, og også handicap center bygd av med støtte fra Norge. You know, and then we had a meeting in the church. We invite the people. Så hadde vi møte da i kirken, og vi inviterte da folk. You know, and I was so touched when he present us not just like a social organization. Og jeg var så rørt da han presenterte oss, ikke bare som en sosial organisasjon. But he, you know, approached to us and said, so I thank you, the church, the Emmanuel Pentecostal Church, for what you are doing. Takker dere Emanuel Pinse menighet for hva dere gjør. And thank you Pastor Victor and all the Christian people what you are doing. Og takk Pastor Victor og alle dere kristne for hva dere gjør. Yeah, the atmosphere was very good, excellent. Og atmosfæren den var bare topp og helt excellent. And then I took the Bible and I gave him as a gift the Bible, you know. Og så ga jeg han en bibel som en gave. And then I invite all the people to stand up and we pray and bless him in our church. Og så ba jeg da alle å reise opp, og vi ba for statsministeren og velsigne ham. And when we came out from the church, og når vi kom ut fra kirken, he said, I can't explain you, but I have such feelings what I didn't had before when I visit different buildings, other buildings. Og så sa statsministeren at jeg har en sånn fin følelse nå, som jeg aldri har hatt før når jeg har besøkt andre bygninger og andre steder. He said, I really feel what I visit like a house of God, you know, the God presence there. Jeg føler virkelig at jeg har besøkt da et hus hvor Gud til stede. And then we visit the school. Og så besøkte vi skolen. And he said, yes, no problem. So the documents in process. So han sa, dette you will have a school. Ikke problemet. Disse dokumentene i en prosess nå. So no, I see this just like the answer for our prayers. Og jeg ser dette som da et svar på våre bønner. You know, this is only God. You know, the man can't arrange this, you know. Dette bare Gud. Folk kan ikke arrangere dette. You know, we had the plans and I talk with you, Pastor Jan. Ja, maybe we will buy somehow, we will find the money to buy this school. Vi hadde en plan, og jeg snakket med deg om det, om vi skulle kjøpe denne skolen. You know, but God did this way, so we... Men Gud gjorde det på den måten. So I am very happy and thankful to God. Så at vi da får denne skolen også. Ja. Det var sånn handicap-senteret så ut før vi begynte å jobbe med dem. Ja. Praise God. Hallelujah. This is so fantastic. Yes, this is a miracle from God. Hallelujah. Dette er virkelig et mirakel fra Gud. Og vi er så takknemlige da for å tjene ham. So,
Okay, so how many elderly people do you have now? So hvor mange gamle det på eldre på gamlehjemmet nå? So altogether the people we serve now, we feed every day, it's over 120 people. Ja, det de folka som vi hjelper og støtter nå, det over 120 folk hver dag. Yeah, we have an elderly home, we have a handicap center. Vi har gamlehjem, vi har handicap center. And then also we have the poor kids also, after school program. Også gir vi da til selvfølgelig de fattige barna som vi har et program med dem. And also we have the bakery where we bake and distribute the bread for the needy people. Også har vi da bakeriet vårt hvor vi distribuerer og baker brød og gir ut til fattige. And tomorrow you will see the new equipment we purchase through the sponsors of the Vision Norge. Ja, og i morgen så vil du se det nye bakeriutstyret som også Vision Norge-familien har vært med og gitt. Yeah, now we can bake more bread every day, you know, to distribute to the poor people. Og nå kan vi bake mer brød hver eneste dag og distribuere da til de fattige. So we are very happy to continue to serve God and serve the people. Ja, så vi så takknemlige for det at vi kan fortsette å tjene Gud og gi mennesker da en god service. Yes, it's so good to be the part of God's family. Hallelujah. Og det så godt å være en del av Guds familie. So, thank you Norway, thank you Scandinavian countries for your love, for your support. Takk Norge, takk for Skandinavia. Takk for den støtten som dere gir. We are praying for you, we love you. Ja, vi ber for dere og vi elsker dere. And one day we will be in heaven together with God. Og en dag så vil vi være sammen i himmelen med Gud. But today we are on the way. We have to continue to push, to pray, to preach, to help the needy people. Men nå vi her på jorda, og da må vi trykke på, vi må be, vi må arbeide og stå på så godt vi kan. This is our call from God. Så dette vårt kall fra Gud. Amen. Halleluja. Da skal vi få litt musikk, vet du, og så ringer du inn til oss, vet du. Da skjønner du hva vi holder på med her i da Moldova. Dette et stort arbeid fra gata, fra kloaken til opp til statsministeren. Jeg mener, det bare så fantastisk dette arbeidet. Det går langt og overvettes hva vi får lov til etter å ha håpet her i 16-17 år. Da Gud talte meg om Moldova, og første gang jeg dro her så ante jeg ikke hvilke ting som vi ville ta del i den gangen. Og det var jo før vi begynte også Vision Norge. Så tusen takk for tilliten til alle dere i den store Vision Norge-familien, som med da, og bærer frukt, og frukt som varer, for at Faderen skal gi oss alt det vi ber om i hans navn. Når du sår inn til Vision Norge, så sår du i god jord. Der gror det. Halleluja. Ja, da vi tilbake her med meg i studio nå, så har jeg da pastor Dorus i deg, og da Børre Fevang, som med på turen her. Ja, Børre, du holder koken. Nå holder koken den sammen med deg, vet du. Ja. Det helt sikkert. Jeg slipper ikke unna. Neida, og det har vært noen fine dager hittil. Ja. Ja, og det har vært veldig fint å følge sendingen i kveld. Ja. Og gjerne være med da, og så takke deg som har vært med og gitt inn penger i kveld. Ja. Og skulle du være litt lei deg at du ikke har greid å få til i kveld, så kommer en ny dag i morgen også, Jan, gjør du ikke det? Jo, det gjør det. Ja. Og i morgen så skal vi jo da til Sarata Galbina, og der har ikke du vært, og der du gleder vært, deg til å se handicap-senteret, bakeriet, og ikke minst også gamlehjemmet. Ja, det gleder jeg meg veldig til, så da skal vi håpe at vi får mye ut av det i morgen, og så vi kan prøve å få vise deg en del av det i morgen kveld, sånn at du kan få være med på dette du også. Mm-hmm. Det det som vel ønsket vårt, at det flest mulig skal være med og få gleden av dette, og velsignelse ikke minst. Mm. Det det du vil oppleve når du med på dette, så opplever du velsignelsen, selv om du litt lengre på avstand enn meg nå her nede, men jeg opplever i hvert fall når jeg her nå, at dette fantastisk å være med på. Ja. Så det håper jeg du også blir med i morgen da. Ja.
Men det er jo sprekt av deg også, Børre, å ta liksom utfordringen på spark her og være med til Moldova. Du er jo ung som ørnen, selvfølgelig. Du går inn i de 82 år nå, så men det har vært greit. Gått veldig greit, altså, ja. ikke noe problem. Det er jo så noglund oppegående, holder jeg på å si, så det går greit. Og alle er selvfølgelig, men omtrent nesten ikke sprengt som deg, holdt jeg på å si. Ja, ja. For du hinker litt, du, ikke bare meg. Ja, kjære deg. Når de har sett bildene av oss her, så de jeg hinket litt, og da. Vi får bare ta med oss sånn som vi er. Ja, da. Men da, takk vi så mye for det dere har vært med hjemme i denne kvelden. Ja. Det er veldig koselig å se hvordan beløpene har økt. Fantastisk. Hvordan vi kanskje kunne komme i land med dette internatet. Ja. Det tror jeg har veldig, veldig mye å si for mange. Ja. At de får, som jeg sa tidligere i dag, bare en seng. Mm. Det er veldig mye verdt. Når du da skal gå på skole, så er det å få en seng. Det må de ha, ellers så går ikke i det hele tatt. De kan ikke bo der de bor i dag, mange av disse som vi ønsker velkommen inn til skolen. Nei. Så tenk på det også til i morgen. Mm. Amen. Yes, Doru, we have had another great day today. And we thank God for everyone that prayed the prayer of salvation today. And that the work of God go forward. Vi har hatt en ny stor dag i dag, og vi takker Gud for alle som har blitt frelst i dag, og at Guds rike går fremover. We praise God for providing us with the opportunity to preach and help people. Ja, vi takker Gud for det at han sørger for oss, så vi kan hjelpe mennesker, og så vi kan forkynne evangeliet. And we are very grateful for your hard work with us here. Og vi er så takknemlige for deres harde arbeid her. And I thank you to all Vision Norge family for the support. Jeg takker så mye til hele den store Vision Norge-familien for all støtte. Partnership for God's glory is powerful. Ja, og da partnerskap for Guds ære, det er da kraftfullt. Thank you so much. Tusen takk. Jeg vil også gjerne få lov til å takke Doro. Han gjør liksom det aller beste for oss her nede. Ja. Mens vi er her, han varter oss opp, kjører oss med bil hele dagen dit vi skal for å sette sted, og varter oss opp med frukt og våter. Vi varter oss opp med det. Tusen hjertelig takk, Doro, for det du er. Ja. Ok, det var det vi hadde fra Moldova, men nå må vi sette over da til Hans Jakob. Da sier vi takk for oss her i Kishinev, Moldovas hovedstad. Vi har en ny kveld i morgen. Da skal vi ha rapporter fra Sarata Galbina. Vi skal møte da fylkesmannen i denne provinsen, Hinches-provinsen, og ha også et intervju med han. Gud velsigne dere. Ha det bra.